Når vi sitter en form for speikast som jeg bruker mer enn jeg bruker et vanlig speikast. Et normalt speikast foregår på den måten at du løfter stanger, hiver snøret på siden av det og vinkler det ut. Og det går veldig greit stort sett, men hvis det var et synkesnøre, så kan den bevegelsen være litt vanskelig, for da henger snøret fast i vannet. Snøret henger fast der, du får ikke røske det opp i en bevegelse. Det jeg heller gjør, jeg legger hen snøret der, skal jeg vise deg. Det jeg heller gjør, jeg fører stangen over motsatt skulder av kastarmen. Løfter stangen høyt opp, slår opp i lufta, snur ned, legger ned, og vinkler ut. Poenget er at den bevegelsen på venstre side, den gjør at snøret kastes opp i lufta. Jeg legger det ikke ned i vann, jeg kaster det opp i lufta mens snøret i lufta, så har jeg god tid på meg til å dreie kroppen i kasteretning og vinkle det ut der jeg ønsker. En gang til. Der, begynner der. I stedet for bare å legge det inn på en vanlig spei, så tar jeg snøret over, eller mener stangen over venstre skulder, opp i lufta, snur meg rundt og vinkler det ut. En sånn type vannkast eller speikast trenger jo ikke være et vannkast. Det er samme måten å starte kastet på kan jeg bruke hvis jeg kaster over skuldre også. Det er jo en fin måte å få det opp av vannet på. Særlig med et synkesnør som henger fast, ikke du greier på røsken opp, så er det veldig greit å rulle det opp på den måten som jeg gjør nå. Og fortsette kastet med å kaste det over skuldre. Sånn som jeg gjør da, der, og så over skuldra, og skyder. Hjemme og prøv. Øv. Det er jo halve morgen med fluefisk og fluekasting, at du blir aldri utlært.